Hei YouTube, det Tigersager, og velkommen til min kanal. Fordi dere helt nye seere, så er dette her en serie som jeg hadde hovedrollen i gang i tiden. Og den handler om Maya-kalenderen, og den er nærmere bestemt verdens undergang. Og i dagens episode så kommer altså kjæresten til Aksel hjem til Jonas. Og Jonas han prøver jo så godt han kan på å overbevise henne om at verdens undergang i 2012 vil skje. Men hva skjer når man tyr til alkoholen? Dette er tredje episode av Maya. Men hvordan får du penger nå? Det vet ikke jeg vel. Aldri vunnet noe før. Se på baksida. Det står sikkert noe der. Så jævlig sykt. Hva faen? Lurelodd? Hold deg unna. Hvis ikke åpner man kravboksen, og du har nettopp vaska. Hva er problemet ditt? For helvete holder du på sånn? Nå har jeg vært deppa helt siden vi var i møte med banken. Nå skulle du bare vri kniven rundt på den måten her. Tenk så glad du ble. Selv om det ikke ble så lenge, kanskje. Ja, så ble jeg bare enda mer skuffa. Nå var jeg på gull og grønne skoger, jeg. Nå er det plutselig ingenting. Du har jo meg. Ja. Å, Jonas for så vidt. Han er jo noe for seg selv. Det er Jonas som ringer, jeg tar meg. Hei, Jonas. Nå vil vi snakke om solen som skinner. Ja, det kan vi. Jeg må stå, eller? Ja, men da sier vi det. Da snakkes vi. Hei. Jonas ville at vi skulle komme bort til henne en tur. Ja, og driver jo og vasker, da. Kunne spurt meg. Du trenger ikke å bli så sur for det. Er det rart? Jeg tappet nettopp 1 000 000 kroner på grunn av deg. Husk her sånn. Jeg gidder ikke jeg å være her. Stikk bort til Jonas, ja. Hallo! Nei. Du kommer i gang selv, eller? Ah, han er med i leiligheten og vasker. Kjem kanskje etterpå. Ja, okay. Lever herrens glade dager. Ja, nå, ja. Venter ikke kroppen etter medikken, så det er ikke så lenge til undergangen nå. Jaha. Undergangen? Og hva skjer da, liksom? Det kan være hva som helst, ja. Det er jo solstøm og porne, bytteplass og ja, you name it. Hva har det med butikk å gjøre? Du kan ikke bare nyte de siste ukene, i stedet for å miste det. Ja, nå må jeg overleve apokalypsen og gjenoppbygge verden. Så du skal redde verden. Jonas, menneskehetens håp og beskytter. Jo da, men det er jo fredag, altså. Bare se her. Herregud, er så mange som tror på det her? Sjukt. Altså, er ikke dette bevis nok for det? Det blir ikke automatisk sant at mange mener det samme. Var det ikke dommedag ved årtusenskift også? Men dette er noe helt annet. Altså, har du ikke hørt om Maya-kalenderen da? Jo, jeg har sett filmen. Kan ikke legge bort de teoriene dine nå, så gjør du noe annet i stedet. Dikk og sur. Kom. Jeg skal ikke gå ut med noen moralske farfall fordi du har gitt opp, altså. Og som sagt,
Noen kommer til å overleve og må gjennomtrykke verden. Seriøst? Er det ikke noe alkohol her? Hva skal gjøre når det store, store smellet kommer da? Hva om vi ikke overlever noen som kan lage mer? Ja? Bingo! Bingo er et spill hvor man starter med et rutenett på 5x5, bestående av tilfeldige tall mellom 1 og 75. Deretter blir tall for tall trukket ut, for eksempel ved hjelp av en tombola, inntil en av spillerne har lykkes i å ha 5 av de utvalgte tallene på en vannrett rekke i sitt rutenett. Vedkommende vil da rope bingo. Spillet er imidlertid ikke over, men nå er målet å få 2 vannrette linjer. Sånn fortsetter spillet inntil en spiller har lykkes i å dekke hele sitt brett med utvalgte tall. Bingo er også navnet på en hund i en kjent barnesang. Bingo Bingo er navnet på et norsk TV-program som gikk sommeren 2011, men ble tatt av skjermen etter kun 4 sendinger, og ble ansett som en stor flopp. Når noen i Biru kommer i nærheten av jorden, så vil... Åh! Takk Gud! Hei, Aksel! Du, er du full eller? Aksel, kom hit. Jeg må vise deg noe. Hørt om... Nibiru? Oi, oi, oi. Må igjen? Nei, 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 nei. Men sett deg ned, så jeg skal vise deg. Se her. Ser de her avmerket områdene der. Der har jeg gjemt forsyninger. Forsyninger? Åh, hermetikk. Nettopp. Bare tenk da, når naturkatastrofene er over, og jorden stabiliserer seg igjen, så vil jo folk gå rundt og leite etter ressurser. Ok, så du har gjemt fiskebord i skogen? Du ler kanskje nå, men bare tenk da, de folka som ikke er forberedt, hvor skal de lete? Til tvangsvann, tydeligvis. Dette her, dette her blir vel med oss, altså. Dette her blir vel med oss. Du må ikke si det nå. Men nå er det på tide at du tar deg en drink.